Det var en yrende travelhet utenfor murene da eskadronen gjorde seg klar til å rykke ut i sandørken. Vannskinnene svulmet igjen, og soldatene kontrollerte og strammet seletøyet på forspannene før de steg i vognene. Farao Tamos skuet over hodet på stabsoffiserene da de to kom gjennom porten, og han kalte Taita til seg med en liten hodebevegelse. Sammen gikk de utenfor eskadronoffiserenes hørevidde. Mester Naya gjorde mine til å følge dem, men Taita hvisket et ord til farao, som så snudde seg og sendte Naya tilbake med et kort ord. Adelsmannen rødmet av ydmykelse og sendte Taita et blikk skarpere enn en krigspil. «Du har fornærmet Naya», påpekte farao. «En dag vil jeg kanskje ikke være på rede hånd til å beskytte deg.» «Vi kan ikke våge å stole på noen som helst», innvendte Taita. «Ikke før vi har knust hodet på den slangen av svik som kveiler seg rundt palasset ditt og strammer til. Inntil du vender tilbake fra dette hærtoget i nord, må bare du og jeg vite hvor jeg drar med prinsen.» «Men Naya!» Farao lo avfeiende. Naya var som en bror. De hadde fart røde rute sammen. «Naya også!» Taita sa ikke mer. Mistankene hans begynte endelig å herdes til sikkerhet, men han hadde ennå ikke samlet alle bevisene han ville trenge for å overbevise farao. «Vet prinsen hvorfor dere drar ut i ørkenen for å søke trygghet?» spurte farao. «Han vet bare at vi skal gi ham en videre innføring i mysteriene, og fange gudefuglen hans.» Farao nikket. «Flott, Taita. Du har alltid vært hemmelighetsfull, men sannferdig. Det er ikke mer å si, for vi har sagt alt. Gå nå, og måtte Horus bre sine vinger over deg og Nefer. Du bør selv ha øyne i nakken, høye herre, for i disse dager har du fiender ikke bare foran deg, men også bak deg.» Farao grep den gamle mageren i overarmen og klemte hardt. Under fingrene hans var armen tynn, men hard som en tørr akasiegrein. Så gikk han tilbake til Nefer, som ventet ved siden av hjulet på den kongelige stridsvognen, fornærmet som en liten valp, forvist til hundehuset. «Guddommelige herre, det er yngre menn enn meg i eskadronen», påpekte prinsen i et siste fortvilet forsøk på å få farens tillatelse til å følge med vognene. Farao visste at gutten hadde rett, selvfølgelig. Mer enn barnebarn av den hederskronede general Kratas var 3 dager yngre enn han, og i dag skulle den gutten være med faren som lansedrager i en av de bakre vognene. «Når skal jeg få lov til å følge med deg i striden, far?» «Kanskje når du har fart røde rute. Da skal ikke engang jeg motsi deg.» Løftet var hult, og det skjønte begge. Å fare røde rute var den harde prøven på rideferdighet og våpenduglighet som få ga seg i kast med. Det var en utmattende påkjenning, som ofte kostet livet for sterke, topptrente menn i sine beste år. Nefer hadde lenge igjen før han kunne gi seg ut på noe slikt. Så mildnet faraos avvisende uttrykk, og han grep sønnens arm. Mer kjærlighet enn som så ville han ikke vise i soldatenes nærvær. «Nå er det min befaling at du går ut i ørkenen sammen med Taita for å fange gudefuglen din. På den måten skal du vise at du har kongelig blod i årene, og rett til å bære dobbeltkronen en vakker dag.» Nefer og den gamle sto ved Galalas knuste murer sammen og så kolonnen stryke forbi. Farao førte an med tøylene viklet rundt håndleddene. Han lente seg bakover mot hestenes drag, bar på overkroppen og med piskende linserk rundt de muskuløse beina. Med den blå krigskronen på hodet virket han høy og guddommelig. Etter ham kom mester Naya, nesten like høy og nesten like flott. Minen hans var overlegen og stolt, der han sto med den dobbeltkrummede buen hektet over skulderen. Naya var en av de mektigste krigerne i Egyptens land, og navnet hadde han fått som en hederstittel. Naya var den hemmelige kobraen i den kongelige Ureus-kronen. Farao Tamos hadde tildelt ham navnet den dagen de sammen hadde klart seg gjennom Røde Rutes ildprøve. Naya nedlot seg ikke til å kaste et eneste blikk på Nefer. Faraos vogn hadde forsvunnet inn i den mørke kløften før den siste ekvipasjen i følge strøk forbi der Nefer sto. Meren, hans venn og følgesvenn fra mangt et ulovlig gutteeventyr, lo ham rett i ansiktet
og gjorde et stygt håndsignal før han hevet stemmen over hjulenes gnissing og ramling. «Jeg skal hente av Pepis hode, og la deg få det som leketøy», lovet han. Og Nefer hatet ham der han kjørte av sted. Apepi var Hyksos-krigernes konge, og Nefer trengte ingen leker. Han var mann nå, selv om faren ikke ville anerkjenne det.